Først i dag skal jeg snakke om hva tåler vi? Hva er det vi tåler? Og litt senere skal jeg snakke om denne vaksineringen. Og dette på grunn av at det er så mange som lurer på ting rundt dette med vaksinering. Og de har hørt at flere har uttalt seg når det gjelder dette. Men først, tåler du å bli urettferdig behandlet? Tåler du at andre mennesker snakker stygt om deg? Tåler du at andre lykkes og har fremgang, uten at du blir en smule misunnelig? Hvor mye tåler du av andre mennesker? Tåler du å lide urett? Og da mener jeg for eksempel, dersom du får noen til å gjøre en jobb for deg, og du avtaler en fast pris på forhånd, den er helt fast og klar. Og når jobben er gjort og regningen kommer, så ser du, oi, dette ble jo mye dyrere enn det som var avtalt. Når du da snakker med vedkommende som har gjort jobben, og han ikke gir seg på dette, hva tenker du da? Vil du akseptere dette? Eller vil du stå på din rett? Her kan jeg ta mange eksempler fra dagliglivet. Men jeg tror du skjønner. Vi kommer stadig i situasjoner som vi synes er urettferdige, og som vi egentlig ikke har lyst til å akseptere. Det er som min far sa, at du vet ikke hva som bor i det, før du blir satt skikkelig under press. Det er da det kommer frem. Og hvordan reagerer du under press? Er du like rolig, vennlig, harmonisk som ellers? Hva er det som egentlig bor i det? Og hva er det som egentlig kommer frem når du blir presset eller urettferdig behandlet? Er det bare godhet, velvilje, tilgivelse, ydmykhet og ettergivenhet for eksempel som kommer ut av det når du blir presset? Eller når noen behandler deg ikke så pent? Men hva med familien din da? De som du er så glad i? Du blir ikke sur på de, eller irritert på familien din. De er jo tross alt familie. Men hvis vi drar den hen til naboen da, når naboen, hvordan er dette forholdet? Når naboen kommer inn på plenen din med bilen sin, og spinner litt på den, og eventuelt når han klipper litt av hekken din, eller han kanskje sager ned et tre, som du mener på er ditt, hva da? Er du fremdeles like rolig, harmonisk, ydmyg og vennlig og hjelpsom som før? Jeg skal lese noe som står i 1. Peters brev 4:15. Når en kristen lider. Og der står det, «Mine kjære, vær ikke forundret over den ildprøven dere må igjennom, som om det hendte dere noe uventet. Gled dere, jo mer dere som får del i Kristi lidelser, så dere også kan juble av glede når han åpenbarer seg i sin herlighet. Salig er dere når dere blir spottet for Kristi navns skyld, for Guds ånds herlighetsånd hviler over dere. La det ikke bare skje at noen av dere må lide straff for mord, tyveri eller annen ugjerning, eller for å ha blandet seg opp i andre sine saker. Men lider noen fordi han er en kristen, skal han ikke skamme seg, men prise Gud for dette navnet. Og i vers 19, derfor skal de som lider etter Guds vilje overgi sin sjel til den trofaste skaperen og gjøre det gode. Ja, vi som kristne, vi som sier at vi er kristne, vi som sier at vi går på den smale veien, vi skal måtte tåle å lide urett, ja, uten å ta igjen. Uansett hvor rett du føler at du har, uansett hvor galt du mener at det er, så vil den beste løsningen for deg være å gi etter for andre sine krav og andre sine ønsker. Men selv om det svir, selv om du kan kjenne at du eksploderer innvendig,
Ja, det kan jo kjennes sånn ut noen ganger. Men vi må ikke la djevelen lure oss til at vi tar igjen med andre mennesker. Vi må bare være lydige til Guds ord. Og det vil si å gi etter. Ja, det vil si å velsigne de som forbanner oss. Det vil si å be for de som forfølger oss. Og gjøre godt imot alle som kommer i vår vei. Ja, jeg vet at dette er veldig lett å si. Det er kanskje ikke så lett å gjøre det. Men vi klarer det dersom vi bestemmer oss. Dersom vi bestemmer oss for det. Og dersom vi bestemmer oss for å gjøre det gode, uansett hva vi møter fra andre mennesker, da klarer vi det med Guds hjelp. Men det koster, ja, jeg vet det koster. Det koster både tålmodighet og vilje til å være den som gir seg i saker som vi mener at vi har vår rett. Men velsignelsene kommer dersom vi gir etter. Og dersom vi gir etter for våre meninger og for våre rettigheter og krav, da vil Gud velsigne oss. Og dersom vi følger Guds ord, så må vi gi den som ber oss. I Lukas 6,29 så står det, om noen tar fra deg kappen, ja, så nekt ham heller ikke skjorten. Som dere vil at andre skal gjøre mot dere, slik skal dere gjøre mot dem. At dere elsker dem som elsker dere, er det noe å takke dere for? Selv syndere elsker dem som de blir elsket av. Om dere gjør godt mot dem som gjør godt mot dere, er det noe å takke dere for? Det gjør jo også synderne. Om dere låner ut til dem dere venter å få igjen av, er det noe å takke dere for? Også syndere låner til syndere for å få like mye tilbake igjen. Nei, elsk deres fiender. Gjør godt og lån bort uten å vente å få noe igjen. Da skal lønnen deres bli stor, og dere skal være den høyestes barn. Dette er ikke til å misforstå. Det er ganske klart hva vi kristne må gjøre. Dersom vi krangler, og dersom vi står på vår rett, da vil vi miste våre velsignelser. Velsignelsene fra Gud er som regel alltid større enn det tapet du får dersom du må gi noen noe, eller du må gi etter i en situasjon. Så du vil alltid bli velsignet tilbake. Gud ser etter hjertet ditt, og han vil velsigne deg tilbake dersom du overlader alt til han og har hjertet ditt på rett plass. Det er ikke alltid at velsignelsene som kommer tilbake, det er ikke alltid at vi ser dem med en gang. Gud velsigner oss på mange måter. Og det er ikke alltid at vi ser og forstår dette her. Men han vil velsigne deg tilbake hvis du velger å gjøre det som er rett. Som Bibelen sier, så skal vi være lys og salt i denne verden. Lyset, det er ikke så vanskelig å forstå. Lyset bringer jo lys i mørket, med all sin godhet og kjærlighet og vennlighet, som vi kan gi videre til andre mennesker. Men hva med saltet? Jo, saltet, det er jo et bilde på at det stopper forråtnelse. Og saltet, det river jo også der som det er ømt og sårt, men det renser også. Og det er det vi kristne skal være med våre liv. Og vår livsførsel. Vi må forhindre at dette samfunnet vi lever i råtner fullstendig bort. Og vi kan forhindre mye av forråtnelsen i denne verden ved at vi står opp for de svake. At vi gir den som ber oss. At vi velsigner de som forbanner oss. Og så videre. Men saltet er også et bilde på at vi skal tale Guds ord rett fram. Uten å bøye av. Selv om det kan såre og være sårt for enkelte mennesker, og det kan svi for enkelte mennesker å høre Guds sanne ord, ja, det kan det.
Men vi må ikke bøye av på grunn av det. Nå skal jeg snakke litt om denne her berømmelige vaksinen. Det er jo et enormt hett tema om dagen. Og det involverer faktisk talt alle mennesker på hele denne kloden. Og jeg hører at flere og flere, de spør både pastorer og evangelister om hva i all verden de skal gjøre. Skal de vaksinere seg, eller skal de ikke? Fordi de vet ikke hva de skal gjøre, og de vet ikke hva som er riktig eller galt i Guds øyne når det gjelder dette. Jeg hørte en evangelist, og han sa dette at du kan bare vaksinere deg, fordi at myndighetene sier det. Fordi myndighetene er innsatt av Gud, sier han. Selv om det står i Bibelen at myndighetene er innsatt av Gud, så er det ikke slik at alle myndigheter styrer rett i forhold til det som er Guds vei og vilje. Nei, det er vel ingen myndigheter i hele verden i dag som gjør og styrer etter Guds vei og etter Guds vilje. Myndighetene i denne tida vi lever i nå, de er mer gudløse enn noen gang. Det du må gjøre, du må spørre Gud om dette. Du må spørre Gud om hva du skal gjøre. Så vil du kanskje tenke, jo, men jeg hører ikke så mye fra Gud, jeg. Nei, det kan hende. Men det er da jeg vil lese Johannes 10, 27 for deg. Og der står det, «Mine sauer hører min stemme. Jeg kjenner dem, og de følger meg. Jeg gir dem evig liv, og de skal aldri i evighet gå tapt, og ingen skal rive dem ut av min hånd. Det min far har gitt meg, er større enn alt annet, og ingen kan rive dem ut av min fars hånd. Alle som er Guds barn,
alle som lever for Jesus, alle som har han på førsteplass i livet sitt. Alle de kan høre hans stemme. Og som Jesus sier det selv, de som følger meg, de hører min stemme. Og dersom du tenker, jo, men jeg har ikke hørt noe. Nei, det kan hende det. Men du kan. Dersom du prioriterer rett, og dersom du prioriterer han foran alt i livet ditt. Den største hindringen for at ikke du hører Guds stemme, det er støy. Og du lurer kanskje på hva jeg mener med støy. Jo, støy i hverdagen. Vi har ufattelig mye støy og inntrykk som vi fyller oss med hver eneste dag. Og denne støyen, det er både TV, det er telefonen, det er radio, det er sosiale medier. Livet til veldig mange i dag, det står ikke stille. Det er fullt av støy, omtrent hele døgnet. Dette er noe av denne støyen jeg mener, men det er også mye annet som kan forhindre deg i å høre Gud. Det er våre prioriteringer blant annet. Det er en viktig årsak. Vår tidsbruk, og så videre. Hva er det vi prioriterer? Kommer Gud først i våre liv? Dersom du begynner å prioritere riktig, dersom du slutter å ta inn alle denne støyen fra denne verden, dersom du går inn i bønn og i stillhet, i ydmykhet, uten en tidsbegrenset tid og uten betingelser, da er jeg helt sikker på at du vil komme til å høre Guds sin stemme, at du vil høre han tale til deg på en eller annen måte. Gud, han taler på mange forskjellige måter, men du må ha et åpent sinn, og du må ha et åpent hjerte. Men tilbake til vaksinen. Jeg vil ikke si at du skal ta vaksinen eller ikke. Jeg vil si at du er nødt til å spørre Gud om hva du skal gjøre. Men jeg vil bare si at dersom du lever etter Bibelen, dersom du går på den smale veien som jeg stadig snakker om, da har du ufattelig mange løfter i Bibelen som du kan ta til deg. Bibelen er full av løfter som forteller oss at vi har ingenting å frykte. Jeg skal ta salme 91 her, for eksempel. Denne salmen passer perfekt inn i denne tida vi lever i nå, i 2021. Denne salmen behøver jeg ikke lese. Den kan jeg nesten unnatt, fordi den leser jeg høyt over meg og mine hver eneste dag. Denne salmen er Guds beskyttende ord, dersom du bruker det. Du burde også lese denne salmen høyt opp over deg og dine hver eneste dag i denne tida. Og den begynner sånn. Den som sitter i skjul hos den høyeste og finner nattly i skyggen av den veldige, så er mitt spørsmål, sitter du der? Sitter du i skjul hos den høyeste? Og videre, han sier til Herren, min tilflukt og min borg, min Gud, som jeg setter min lit til. Han berger deg fra fuglefangerens snare, fra pest som legger øde. For under hans vinger kan du søke ly. Han dekker deg med sine fjær. Hans trofasthet, den er skjold og vern. Du skal ikke frykte for redsler i natten, eller for piler som flyr om dagen, eller pest som farer fram i mørket, eller for plager som herjer ved middagstid. Om tusener faller ved din side, og 10 000 ved din høyre hånd, så blir du ikke rammet. Du skal bare se det med øynene, at de skyldige får sin lønn. Du, Herre, er min tilflukt. Den høyeste har du gjort til din bolig. Det skal ikke hende meg noe vondt, og ingen plage skal komme nær mitt telt eller mitt hus. For han skal gi sine engler befaling om å bevare meg på alle mine veier. De skal bære meg på hendene,
så jeg ikke støter foten mot noe stein. Jeg skal kunne tråkke på løver på slange og trampe ungløver og orm. Jeg berger ham når han holder seg til meg. Jeg verner ham, for han kjenner mitt navn. Når han kaller på meg, så svarer jeg. Jeg er med ham i nøden og frir ham ut og gir ham ære. Jeg metter ham med et langt liv og lar ham se min frelse. Etter en fantastisk salme, utrolige løfter. Og dersom du stoler på Gud, dersom Bibelen er sann i dine øyne, dersom du lever rett etter den, ja, da står det helt klart og tydelig. Vi har ingenting å frykte. Men dersom du ikke er 100% sikker på at Bibelen er sann, ja, det er en helt annen sak. Jeg vil også si noe som Paulus sa. Det står i Filipperne 1:21. Å leve er for meg Kristus, og døden er en vinning. Men hvis jeg får bli i livet, kan jeg gjøre et arbeid som bærer frukt, og da vet jeg ikke hva jeg skal velge. Jeg kjenner meg trukket til begge sider, og lengter etter å bryte opp og være sammen med Kristus, for det er så mye, mye bedre. Men for deres skyld er det mer nødvendig at jeg fortsatt er i live. Når vi kommer dit hen, som Paulus sier her, da er du på rett plass i livet. Når døden er en vinning, ja, når døden blir en fordel, når døden blir en gevinst, da er du overgitt i Guds sine hender. Da har du hjertet ditt på rett plass. Da kan du hvile i det at Gud, det er han som bestemmer. Om han tar deg hjem til himmelen, eller om han lar deg leve lenger på denne jorda, sånn at du kan virke for han enda en liten stund. Og jeg tenker som Paulus her. Jeg gleder meg til å komme hjem til himmelen. For meg så er døden en vinning. For meg så er døden en gevinst. Men så lenge Gud vil ha meg på denne jorda, da vil han også holde meg i livet. Uansett hva jeg møter av virus eller katastrofer. Gud vil holde meg i livet så lenge han vil at jeg skal være her på denne jorda. Gud har kontrollen på alt som skjer. Han styrer alt. Og det beste du kan gjøre, det er å legge alt i hans sine hender og overgi deg fullstendig til han. Gi han ditt liv, gi han ditt alt, så slipper du å være bekymret for noen ting. Og det er ingenting som er bedre enn å overlade hele livet sitt i Guds sine hender. Så derfor så må du tenke gjennom livet ditt, og du må huske å velge rett. Takk for at du ser på. Dersom du ser dette programmet på TV, på Gospel Channel nå, så kan du gå inn på YouTube på internett etterpå og se flere programmer, hvis du vil. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube, etter at de er sendt på Gospel Channel. Og du kan finne min kanal hvis du søker på John Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, så setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker, og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, så er du med på å spre evangeliet til mennesker som trenger å høre dette i denne tida. Og når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Så Gud velsigner deg videre i livet, og det du står i. Husk, valget vi tar, det er helt avgjørende for det som ligger foran. My feeble life is old.